Oi, der er han. Oh, det er vann. Skal vi se, jeg må bare prøve å bare få han vekk, liksom. Oh, dæven! Oh, steike! Oh, hva var det røy for noe? Ok, så hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Det er kjempehyggelig å se deg. Vi er tilbake med Tsuangens tirsdag, så da er vi inne på The Hive. Vi skal ta og joine en match akkurat nå, for jeg er egentlig bare sånn super pumped på å spille Tsuangens akkurat nå. Skal vi se her nå, vi tar og not joinable. Vi skal ta og hoppe inn i en full lobby. Så det ser ut som det ikke er her. Jeg skal skru av spillene her nå, så vi ser hvem det er. Som er i alle fall begynner å fylle seg opp, og det ser ut som 79 der, er den lobbyen som begynner å fylle seg opp. Så da skal vi ta oss den på mappet. Jeg har veldig lyst til å stemme på V4, på Breeze Island, siden det er en map som ikke har spilt på kjempelenge. Så kanskje, forhåpentligvis, så kan det godt være at vi skal spille på den mappen i dag. Så det blir superspennende å se. Så det ble dessverre ikke Breeze Island 2, men det ble Catching Fire, et litt sånn bedre, litt mer kompakt og litt mindre map. Så det er supert, vi tar og begynner igjen, jeg bare tar og slår ut han der, bare for å være litt sånn ille egentlig mot den. Vi starter off med å få noen bra ting, jeg skal prøve, kistepeten, ja, jeg fikk kistepeten, vi bare springer tilbake. Vi fikk så mye bra i kiste her, at dere aner ikke, jeg fikk chestplate, leggings, sverd, vær så snill. Vi fikk så mye bra i den kista der, at det her tror jeg kan gå veldig bra. Jeg har i alle fall forhåpninger at det går bra, og der, nei, ikke komme til meg, ikke ta oss og gjør det. Sverd, nei, jeg tok ikke sverden, jeg tok fjæra, det var faktisk en øks. Men han der, ja da, nå har jeg, vet du. Først, ok, jeg bare sprang på ben. Ok, jeg ser det, han der tror jeg ble litt redd for meg nå. Forhåpentligvis ble han det, nå tror jeg virkelig han skal springe, for nå bare tok jeg på meg hva jeg hadde. Og gjorde det, tar jeg ut den her, sånn her er armor. Må jeg bare ta ut den her nå. Vær snill, han her har bra armor nå, så får han en sverd, så har han mest sannsynlig god sannsynlighet på å ta oss ut. Det var faktisk også et sverd som lå. Skal vi se her nå om vi får til å chase den back og ta den. Åh, nei, kom igjen. Ja da, vi fikk den ut. Supert. Åh, nå er vi er lav. Vi er lav, og vi har mat. Men risikabelt. Kom igjen. Åh, det er så nærme. Det er snemme, vi må bare prøve å få den ut til vannet. Altså, nå må jeg ha liv også. Jeg har så bra armor. Jeg ønsker ikke å dø. Han springer nå. Supert. Ta den på en. Bare fjerne det her nå, sånn. Og der tror jeg vi er egentlig ganske good to go, egentlig. Åh, så herlig. Jeg var kjemperedd for at vi kom til å dø der. Det var jeg. Vi hadde bare ett hjerte. Vi hadde bare litt mat. Jeg trenger mer mat. Jeg har ikke lyst til å dø. Så vi bare kjører på, rett og slett. Vi gjør det. Skal vi se om vi finner noen meloner i en eller annen plass her. Det må jo være noen meloner i en eller annen plass. Bruker i hvert fall å være det. Alright, så jeg har funnet meg litt annet mat. Funnet meg litt meloner. Har ikke vært i fight med noen andre. Det er 4 spillere igjen, og det er faktisk 10 for deathmatch. Nå ser jeg det her at... at den her kommer litt utfordrende. Jeg ser det. Det kan gå for at den her blir litt utfordrende, så den har ganske bra armor. Men vi får se hva det bringer seg til, skulle du si. Oi, der fikk, ok. Hva skjedde egentlig med fishingloden der? Den bare gikk rett gjennom den. Men den går fint, det går fint. Du, han hacker jo. Han der hadde jo ikke knockback. What? Ja, herregud, du. Han springer jo med en sånn, nei du. Det der er jo ikke artig. Hvorfor? Why? Vær så snill da. Hvorfor er jeg sånn hver eneste match? Jeg føler at liksom det er hele tiden liksom. Hele tiden føler jeg at jeg skal liksom møte på folk sånn som det er. Det er jo ikke noe artig det hele tatt jo. Det er jo ikke noe artig det. Da. Team versus hacker. Ikke prøv å ta han. Det er jo ikke noe vits å prøve eller. Ja, ok, du. Ok, ja, det skjer jo der da. Han skjer jo ikke nesten på noe. Jeg må bare springe, ass.
Jeg må bare prøve å springe. Jeg vet ikke hva jeg kan gjøre egentlig. Han... Hva skal jeg prøve å gjøre egentlig? Hva skal jeg prøve på? Hva er det å prøve på med andre ord? Hva er det å prøve på? Får bare vente litt, jeg må bare ha litt øye med henne, får bare springe ut her nå, ok. Oi, der er han, oh, der var han. Skal vi se, jeg må bare prøve å bare få han vekk, liksom. Åh, oh, dæven, åh, oh, steike, åh, oh, hva var dere for noe? Var det en teleport hack? Hva var dere for noe? Det der var jumpscare, hva var dere for noe? Var det lag, eller hva var det for noe? Hva var dere for noe? Jeg vet ikke hva det var for noe, men det var bare skremmende. Det der var bare skremmende. Det der var bare skremmende. Jeg kunne ha skjønt det en gang, så kanskje jeg kunne ha vunnet, men det der var seriøst. Det der var skummelt, jo herregud. Det der var skummelt. Men i alle fall, vi kommer oss kjempe. Vi skal ta en match til. Vi skal ta oss og gjøre det. Åh, Jesus, jeg var der. Det der var skremmende. Vi skal ta Svangens 107. Skal se, hva heter den egentlig? Han heter så mye som If I don't know, Google it. I don't care, kanskje, I don't know. Men uansett, han der blir bannet, han der reportet. Jeg reportet alt sammen som hacker i recordanlegget. Så vi prøver en ny match, vi tar og gjør det. Alright, så da er vi tilbake på Catching Fire noen gang. Vi er det, så forhåpentligvis går det litt bedre. Jeg klarte ikke å hoppe over dit, derfor springer jeg bare i skogen med en gang, siden jeg følte at jeg hadde ingen sjanse på å komme meg til midten derifra heller. Så jeg bare tar og så springer i skogen og finner meg noe greit loot. Forrige match, den ble jo egentlig ganske sånn, jeg vet ikke hva jeg skal si, den ble veldig, jeg synes den ble veldig bra. Men det var så dumt at jeg møtte på den ene fyren der, som tok og som hacka så mye. Det var nesten så vi tok det med pilene, men han hadde jo ikke knockback og hele pakka, så det ble ganske vanskelig å ta han ut. Så vi rett og slett prøver å ta en ny match, så ser vi om lykken slår igjennom her. Ok, skal vi se nå. Nå er jeg litt grap på noe sverd, egentlig en øks, det går fint. Skal vi se om vi klarer å ta han ene fyren som er her da. Han er sikkert, ja, han har jo bra armer da. Herregud, jeg kan jo ikke ta og utfordre han der. Ikke noe i alle fall, det går ikke. Vi må vente litt med det altså. Vi må gjøre det. Han forhåpentligvis så kommer han ikke etter meg heller. Skal vi se, vi får alle de kistene som er oppi her. Så det er herlig. Her er jeg også spillere av. Skal vi se nå, sånn. Der. Der, kom igjen, ta bøtten der. Jeg tok han igjen den der. Expertet han igjen den der. Jeg gjorde kanskje det også. Herlig, tok ut han der, supert, der gikk hun ganske fort. Han hadde noe mer piler til meg også, så det er supert. Litt mer, vet ikke om det var så mye bedre ting her da. Men i alle fall, vi trenger noe bedre, trenger et bedre sverd kanskje. Jeg vet ikke om gull er det beste løsningen vi har. Men her vet du, her kommer det mister med noe bra armor. Han har også en leather chestplate, og han blir forfulgt av en annen. Ok, skal se om vi klarer å hjelpe en. Vi skal prøve å vinne tillit noen, yes. Her kjenner jeg en bak meg også. Skal vi se, han må jo bli skadet der, altså. Han må jo bli det. Ok, så han kom bak meg akkurat. Han tar sikkert for lett til meg også, men det går veldig fint. Vi får bare ta, og det liker jeg når du har her, for da har jeg fin sjanse på å skyte ned. For nå må han spille tilbake han, gjør han det. Spring tilbake, eller spring i vannet. Det er liksom det som er hele tingen. Oi, kom igjen. Det skal ikke være mulig det der, altså. Det skal ikke være mulig, Fredrik. Det er så dårlig. Åh. Det skal ikke være mulig. Søveren nå. Det skal ikke være mulig. Søveren, altså. Åh, vet du, jeg gir meg ikke. Emporium, let's go. Vi bare kjører på. Det skal ikke være mulig. Eye of the Source, come on, let's go. 3, 2, 1, og der kjører vi. Ok, Emporium, let's go, diamant, chestplate, alt veldig mye fint, veldig mye bra. Chestplate er jeg super gira på, og super takknemlig for å få det. Også får vi noe bedre her, fikk et steinsverd og et eple. Så det, vet du, nå føler jeg bare at det her kan gå bra. Her er det, ok, hva er det her for noe? Ok, uansett, her vil jeg ikke være. Jeg tror jeg stikker opp igjen, jeg er ikke så veldig gira på å være her. Skal vi se her nå, er det noen andre personer vi kan ta ut nå? Det står som vi kan ta ut den andre fyren her som var her. Hvis det går an til å gå videre. Men det, ja, vi får se. Kan jeg komme videre her hvis jeg bare hopper opp her nå? Ja, se her. Vi kan komme oss enda lengre og høyere oppå. Så bra,
Så bra. Men det var ikke så veldig mye sånn spennende inn her da. Det var jo ikke det. Det var veldig lite spennende. Litt mer, ok, golden boots, herlig. Vi får ta og så hoppe opp på taket. For vi får se hva så spennende saker det er oppe her. Kanskje, nei, jeg klarer ikke å komme oss opp her. Klarer vi det? Nei. Det går kanskje ikke det. Nei, ok, vi må kanskje, vent da, prøve vi litt. Åh, nei, det går ikke. Det går ikke, det gjør ikke det. Rett og slett ingen muligheter for det. Kanskje vi kan ta og hoppe litt gjennom her nå. Opp, og der. Åh, oh, parkour master. Parkour master, sier jeg bare. Parkour master, når jeg vinner. He's back with a white shoes. Shoes, yes. Ok, jeg stikker opp og prøver å finne noe mer gear. Eller noe mer å ta, skal du si. Her ser jeg også en spiller. Skal vi se hva han har på seg. Han har, ok, han har en chestplate, samme som meg. Det er jo egentlig ganske greit. Torches, ikke så gira på det egentlig. Skjer at det er en kiste oppe her nå. Skal vi bare ta den her, så skal vi ta og fighte med noen flere borte her. Jeg fikk en bue med noen piler. Gold. Eseliate, faktisk. Han mener at det er... Ok, men nei, jeg gir ikke opp. Det skjer ikke, jeg gir ikke opp. Jeg kan ikke en powermappe, så veldig bra, men... Ikke søren heller om jeg gir opp, altså. Vi tar en siste match, vi skal ta og gjøre det, så skal jeg bare... Wow, please, please, for map 3. Ok, det ble 2 av 7, men det var nesten da. Det var nærme. det var veldig nærme. Så det er 2 av 7 aftermatch. Aftermath, som vi er i alle fall inn på nå. Vi prøver å kjøre på med å springe til midten en eneste gang. Så tar vi og stikker Hyros etterpå der. Åh, herregud, min hellige gud, hvor mye bra jeg får å ikke slå meg. Vær snill, vær snill. La meg overleve. Selv om det er 3 personer her, la meg overleve. For all... Nei, ikke følge til meg. Hva heter den? Jeg vet ikke hva den heter, men ikke følge til meg. Selv om du har bra armor, vær snill. Ikke, jeg har ingenting. Jeg har en diamant liksom, du kan få den. Du kan stikke og ta den. Men nei, ikke følge til meg, vær så snill. Please, please, please. Åh, hvor bra. Så bra, men nå mistet jeg veldig masse på grunn av det der. Men jeg fikk i alle fall, jeg har i alle fall bra gear. Ser jeg her at den andre spiller her også, som holder på å lure litt igjen borte der. Det er noen norske, ikke? Det er noen norske med Newberg skin, det er det. Skal vi se om vi får til å få i alle fall et sverd så vi kan fighte. Det gjør vi ikke. Vi fikk noen piler. Det fungerer det. Skal vi se nå. Ok, vi fikk en øks. Det funker også, for så vidt. Ja. Ok, greit. Får vi et sverd. Det fikk vi der. Da kan vi ta på oss armoret. Litt, ok. Vi bytter. 4 og 4. Og her får vi en andre ting. Og sånn går det. Supert. Ok. Da er vi egentlig ganske... Ganske stekt nå, skulle du si. Ikke ganske stekt da, men vi har i alle fall noen brukbare ting. Fikk vi også bue. Åh, hvor ærlig. Vet du, får vi fishing rod på neste nå, da har vi gjort det. Fishing rod, da har vi gjort det nå, vet du. Hvis vi får en fiskestang, da. Alright, så vi har en som velter oss nå. Jeg skal prøve i alle fall å hive den opp noe. Jeg skal prøve å skyte med bua en gang med pila. Så skal jeg prøve å combat den etterpå. Vi får se, han har en fiskestang. Blir jeg lav nå, så er det litt rønne my fault, vil du si. Klarer jeg å komme unna? Jeg klarte, vet du. Herlig. Og han følger etter. Han gjør det. Skal vi se, ok, nå stikker han nå. Ok. Han gjør det, og han spør om vi skal teame, og jeg er ikke så veldig giret på teame akkurat nå. Jeg er ikke det, jeg har lyst å prøve å klare det selv. Men jeg er også veldig gira på å få en fiskestang. Det er så jeg bare prøver å hoppe litt rundt her og se om det er et eller annet. Åh, shit, nei. Se om den har gått i kista. Skal vi se her nå. Han får meg opp, og han finner hits, altså. Han gjør det. Hvis jeg gjør sånn her nå, sånn. Der, sånn. Nei, og så gjorde han det akkurat. Han gjorde det akkurat i det der jeg gjorde. Det der er superflaks. Han gjorde ikke det. Han gjorde ikke det eneste gang når jeg gjorde det i sted. Men med en gang jeg tørnet meg tilbake og gjorde det, så prøvde jeg med en gang. Og der bestemt. Nå, nei, nå er det. Glem det. Nå er det avgjort. Det går ikke. Det er så typisk, altså. Ett liv igjen. Dette går jo ikke. Det er snarme. Det vet du, det går jo ikke. Det er ikke min dag, for å si sånn. Det er ikke det. Jeg føler at jeg har uflaksen på meg. Så du, da måtte jeg si tusen takk for å stå vunnet her. Jeg prøvde den beste i alle fall. Vi møtte en hacker. Vi hadde noen fine games, rett og slett. Vi gjorde det. Men jeg følte at i dag så var det ikke akkurat den beste matchen. Eller den beste gamet. Eller den beste gamesene jeg kunne ha. Så jeg satte stor pris på at du kunne legge en tommel opp. Det har jeg selvfølgelig gjort. Du får ta oss og kommentere. Du får ta oss og abonner. Og likte du videoen, så ta gjerne oss og fortelle til kompisene dine. Hvis de liker så games i alle fall. Ta gjerne oss og gjør det.
Og hvis du ikke likte den, så gjerne ta fra til meg, for at jeg ønsker å bli bedre med å lage YouTube-videoer. Hvis det er noe jeg kan gjøre bedre, så gjerne ta fortell det til meg i kommentarfeltet. Så ta gjerne og følg meg på Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat. Du har alt på skjermen din nå, og ta og så gå under beskrivelsen, så tar du og så følger meg der. Det har blitt veldig glad. Så får du ha en riktig god dag videre. Snakkes i morgen med en ny video. Ok, ha det bra. Woo!